Sånn, velkommen til andre forelesning i web og media, IB 101. Nesten alle sammen har vært kjempeflinke. Dere har levert, og dere har levert tekstfiler. Det har vært kjempeeffektivt for oss å rette. Tusen takk. Fortsett med det. Og så er det noen da som ikke har fått med seg at de faktisk må levere obligen. Ikke bare sende meg en e-post om å få en database. Og det står på Facebook, og jeg sier det igjen. Du får ingen database fra meg før du har levert opplegg 1 og fått den godkjent. Og uten database så kommer du veldig kort i det kurset her. Så innen klokka 4 i dag så bør dere ha levert. Og hvis dere leverer etter fristen, så har dere brukt opp det ene unntaket som jeg gir dere. Så da var vi ferdig med formaningene. Forrige uke så lekte vi oss bare med Farzilla. Grunnen til at jeg sitter litt er at mikrofonen hører meg litt bedre enn når jeg begynner å gå. Men av og til så glemmer jeg meg, så begynner jeg å gå. Så da blir det dårligere opptak, men det plager jo ikke dere. Det vi gjorde sist var så bare bruke Farzilla. Laste opp noen filer. Se at de dukket opp på det som liksom er vår hjemmeside her på høyskolen. Ja, så prøvde vi RSS. Og jeg har lest igjen, men ser det faktisk noen da som har reelt prøvd det og sett at det kanskje er nyttig. Og andre har bare gjort det i full fart og ferdig med det, og kommer aldri til å ta bort det igjen, og det er også greit. Og så var det en som sa at han hadde prøvd ingen. Da ble jeg litt grett med meg, innrømme. Så det vi skal gjøre i dag er å faktisk sette i gang. Vi skal installere Drupal, vi skal bli skitten på hendene, og vi skal bli kjent med Drupal. Det betyr at det er ingen obligg, det er ingenting, så det betyr at hvis man har lyst til å dumme seg ut, så kan man gjøre ingenting denne uka her. Det var nok en formaning, gitt. Ellers så kan man sette seg ned og faktisk bli kjent med Drupal, sånn som man kan gjøre de tingene vi skal gjøre senere, på en mye, mye enklere måte. Så selve installasjonen av Drupal, den skal jeg ikke vise en gang til. Den ligger der. Installasjonen av Drupal. Så den kan dere få se på etter forelesningen. Hvis dere vil, så kan jeg sette den på storskjermen. Fordi det er ikke sikkert alle har med seg headset og lyden er så dårlig, for eksempel. Og så går jeg og tar meg en kopp kaffe, så jeg slipper å høre meg selv. Men vi bruker ikke tid på det nå. Fordi at det er mye, mye greier å se opptaket, og stoppe, og spole tilbake, og se det enda en gang til, og hva var det jeg gjorde feil som han foreleseren ikke gjorde feil. For det er alltid et eller annet som kan gå gærent. Så det jeg skal gjøre i forelesning, det er å vise en annen måte å installere. Fordi at det er jo tross alt et IT-kurs, ikke sant? Så jeg skal introdusere et verktøy som IT-studentene bør bruke, men dere andre egentlig ikke trenger å forholde dere til, og det er helt frivillig. Så jeg skal gjøre det først, skal vi se om vi klarer besvergelsene. Drush heter det verktøyet. Det står for Drupal Shell. Det betyr rett og slett et skall som lar deg jobbe himla effektivt med Drupal. WordPress har det samme. WP-CLI, som er altså kommandolinjegrensesnitt til WordPress. Og det gjør at WordPress og Drupal er i en særstilling. Det betyr at du kan administrere tusenvis av Drupal-installasjoner bare ved et knips. Så nå skal jeg bare vise det en gang, for å motivere IT-studenter til å prøve det. Dere andre kan lukke øya, eller ja. Så når man da skal gjøre noe i skallet, så betyr det faktisk at man må logge inn på en server for å få et kommandoskall. Så nå blir det virkelig nørdete her, og det varer bare 5 minutter, så slapp av. Noen har hørt om Putty før, som er en SSH-klient, som lar deg logge inn på serveren. Og serveren vår heter fortsatt homeimolde.no. Og så skal jeg gjøre, jeg skal logge inn først da, så da er det teststudenten, dere skriver bare studentnummer, og jeg skal få litt større skrift etter hvert, så dere ser. Og jeg husker fortsatt ikke passordet til han der. Sånn, nå er vi inne. Skal vi gjøre det litt lesbart for de som ser på her? Appearance. Bold. Hvor blinde er dere da? 16.
Apply. Sånn, vet du. Sånn ser det typisk ut når man er inne på en server, og du ser kommandolinja. Da kan du skrive, slapp av, dere skal ikke nødvendigvis lære det her, men du kan skrive ls, og da, så var det den blå fargen da, som heller ikke er så fin. Skal vi bytte farge også? Hvis vi først skal vise det her, så må vi jo vise det så dere ser. Colors. Sånn. Apply. Sånn. Da kjenner dere igjen den HTML-mappa. Det er den samme HTML-mappa som dere ser i FileZilla. Og hvis dere går inn i HTML-mappa, så vil dere sett de tingene dere lastet opp. Han her studenten har ikke lastet opp noe som helst. Så nå begynner den biten jeg bare ville vise. Hvis du installerer med Drush, så skriver du Drush. DL for download. Drupal. Og så tar det litt tid, for den skal laste det ned og pakke det ut og gjøre alt sammen, men der. Og det der er mange steg for dere. Og det som har skjedd nå, det er at vi har fått en mappe til. Og inni der ligger Drupal. Vi kan gå inn i den. Etter at dere har installert Drupal med FileZilla, så får dere en mappe som inneholder alt det raske der. Og når du har Drush nå, så kan du for eksempel skrive Drush status. Der får du se med beskjed om at det her er en eller annen versjon av Drupal, men den er ikke ferdig konfigurert. Så det er den siste biten. Og det her er såpass ekkelt å skrive at jeg må alltid ha litt hjelp. Skal ta med den der. For nå har vi installert, så nå skal vi konfigurere. Drush site install. Og så er det da MySQL vi har. Og brukeren vår er IB101. Passordet fikk dere på e-post. Og datamaskinen er localhost, og databasen er... Det husker jeg heller ikke, men dere fikk en e-post, så det skal jeg sjekke selv. Bare hold ut, dere som ikke er IT-studenter. Dere andre skal liksom bli motivert da. Der. Der har vi databasenavnet. Ja, og så passordet var der også. Og det var noe automatisk generert greier. Så hva sier vi her? Jo, vi sier til Drupal at vi vil installere hele greia, eller konfigurere det opp. Og at vi har en bruker og et passord. Vi får se hvordan det her går. Og så kan vi jo si hva slags passord vi vil ha, sånn at vi klarer å logge inn. Og da tar vi et eller annet tullete til å begynne med, og så endrer vi det etterpå. Og så skrev jeg noe feil. Og det overlever vi. Så nå, det her var en test. 1, 2, 3. Og så gikk det ikke bra. Skal prøve en gang til. Nå vil vi se. Hvis vi tar... Hva gjør sånn da? No. Nei. Greit. Da gjør vi det på den måten dere skal gjøre det også. Det var en sjanse å ta. Men det her bildet, så hva gjorde jeg egentlig med Drush da? Jeg gjorde en vellykka ting. Jeg lastet ned og pakket ut. Og så prøvde jeg å bruke site-install for å slippe å kjøre den installeringen der. Og det gikk ikke så bra. Jeg vet hvorfor det gikk bra, og det var fordi at passordet mitt inneholdt en skråstrek, og så videre, og så videre. Bare glem det. Etter at dere har brukt Drush til å laste ned, så kan dere gå hit. Og så er det en installasjon som dere ser på videoen, og nå må jeg faktisk bare gjøre det her i full fart, for jeg skulle jo vise dere noe. Jeg anbefaler å bare installere på engelsk, og så installerer vi norsk mye senere. Og så, når dere gjør det her, så får dere en del sånne feilmeldinger underveis.
Sites default files is not writable, og så videre. Og det her prater jeg masse om på denne videoen, så dere får forklaring på hvordan dere endrer det med FileZilla, og så videre, og så videre. Nå skal jeg faktisk hoppe tilbake til skallet mitt, og gjøre det her. Sites, default. Og da sa han at files var ikke writable. Så noen kjenner igjen det her, de som har tatt inn IT-kurs. Særlig hvis jeg klarer å skrive rett. Og så sier han at de må klare å skrive på den fila der nede. Greit. Da må vi gjøre sånn. Og så står det etter at du har rettet alle feilene. Og de feilene her, som jeg nå rettet på en mystisk måte i kommandolinjemodus, det retter dere med FileZilla, og det er ikke mystisk i det hele tatt. Det er pek og klikk og helt vanlig, og det er vist på den videoen, så bare slapp av. Dette er bare en alternativ måte å gjøre det på. For noe må jeg jo vise dere. Da, når dere har fått bort rettet de to feilene, så klikker dere fortsett. Og da var han fornøyd. Og da spør han etter databaseinformasjon. Og da må dere finne den e-posten som dere fikk sendt til student-e-posten deres. Dere to fikk et unntak. Men dere skal ha fått. Men da sender vi den en gang til etterpå. Ja, du også. Ja, vi ordner det etterpå. Men da er det bare å prøve å klippe og lime riktig da, fra den e-posten. Hvis jeg ser den e-posten jeg hadde, så står det at databasen heter et eller annet. Alle sammen begynner med det samme. Brukernavnet er studentnummeret ditt. Så for den studenten her så er det IB101. Og så må du gå tilbake og hente passordet som var den biten der. Og det er det dere trenger. Dere trenger ikke rote ned i avanserte valg og sånne ting. Og hvis jeg ikke ødler alt sammen i stad med den å prøve å installere, så skjer det her. Og nå går det ganske fort. Ser dere? Når dere alle sammen gjør det her samtidig etterpå, på akkurat samme server, så går det ikke fort. Så det betyr at hvis det er noen som har lyst til å gå og ta seg en kopp kaffe først, og komme tilbake klokka 11, så er det kanskje en idé. For hvis alle sammen gjør det samtidig, så går det som nå gikk kjempefort, det går sakte. Det tar i hvert fall et par minutter for hver av dere. Og så er det bare å fylle inn et navn, og det her er IB101 sitt testnett. Sted. Og så må dere skrive inn en e-postadresse. Det kan være Gmail, Hotmail. Det er den e-postadressen som systemet vil bruke som standard og som alt mulig kommer på. Eller dere kan bruke student-e-posten. Jeg bruker min Gmail-adresse. Og så kommer da den hovedkontoen som nå kalles Site Maintenance Account. Det er den aller, aller viktigste kontoen som har rettigheter til alt mulig. Så den må ha et brukernavn. Da kan det være greit å begynne med admin. Men heng gjerne på studentnummeret deres eller et eller annet annet. Sånn så det ikke er så lett for angriper å gjette brukernavnet. Så admin understrek Hans er en god start. Eller i det tilfellet her IB101. For eksempel. Ikke bare admin. Passord, som jeg skrev der borte. Passord 123456 er ikke lov. Men ikke bruk feidepassordet. Det er noen av dere som tror at det feidepassordet er en leik. Det er et veldig, veldig viktig passord som dere burde beskytte med våpen, og som burde vært veldig, veldig vanskelig. Det er ikke sikkert alle følger det, men det feidepassordet, eller fronter, PC-passordet, er kjempeviktig. Men det passordet her må også være ganske bra, da. I hvert fall litt bra. Og da, hvis du har lyst til å holde på her nede, så kan vi godt gjøre det. Fortelle at vi er i Norge. Det kan jo være greit å si. Norge. Der. Ja. Paris er også fint, men vi kan jo velge Oslo hvis vi har lyst. Selv om det er samme tida. Ja. Og da tror jeg vi er ferdige. Ja, så flott. Besøk ditt nye nettsted. Og det ser jo ikke særlig spennende ut.
Sånn ser det ut. Så det vi skal bruke tid på i dag, det er å snakke om den her oppe. Menyen. Det er rett og slett det vi skal gjøre. Og så skal vi legge til én sak, eller kanskje to saker. Men poenget er å bli kjent med Drupal. Og det her, det er selvfølgelig kjempelett. Men hvis dere ikke gidder å gjøre det, så blir jo resten av kurset litt sånn tungvint. For vi skal faktisk bli ganske gode i det her. Det er målet. Men som sagt, nå har dere sett meg bruke drush. Dere har sett meg bruke kommandolinjer for å endre rettigheter på filer. Og så videre og så videre. Men dere kan altså glemme det hvis dere vil. Og bare se den videoen her hvor jeg gjør alt sammen med FileZilla. Og det er vanlig pek og klikk sånn som dere er vant til fra Windows og Mac og sånne ting. Mac har forresten en veldig bra kommandolinje for de som ikke oppdaget det. Ja, skal jeg bare gjøre en siste ting her som Drupal liker. Sånn. Greit. Ikke noe mer svarte kommandolinjer nå i dag. Da skal jeg... Jeg har prøvd å oppsummere de tingene vi må kunne. Om det her. Og det er egentlig bare en oppsummering av menyene. Så vi skal innom det her med innholdsbehandling. Innholdet er alt det vi skaper i løpet av kurset. Rett og slett teksten og bildene vi bruker. Så vi skal se hva slags valg vi har innenfor den menyen. Så skal vi se på det som vi kaller oppbygning da, på norsk, eller structure på engelsk. Ja. Så innholdsbehandling er content. Jeg sier det på norsk fordi at jeg forventer at flesteparten av dere vil installere norsk etter hvert. Men dere må gjerne kjøre hele kurset på engelsk med Drupal. Fordelen med å gjøre det er at når dere googler så får dere 1 million treff. Googler dere på norsk så får dere 10. Men det kan jo tenkes at de 10 svarene holder. Det er ikke så godt å si. Så oppbygning, det er altså structure. Det er rett og slett de forskjellige menyer du har. Det er forskjellige blokker eller områder som du har. Det er egentlig de viktigste tingene av oppbygging. Blokker og menyer. Det er andre ting der også. Vi kommer tilbake til utseende senere. Så det hopper vi over i dag. Vi må innom brukeradministrasjon. Vi har opprettet én bruker nå. Den såkalt maintenance-brukeren. Så vi bør lage en til. Jeg skal forklare litt om det etter hvert. Så har vi selvfølgelig altfor mange innstillinger. Det har WordPress også, by the way. Så begge to er gærne med å ha innstillinger, og det er fordi at man skal tilpasse alt. Og så har vi en del rapporter. Rapporter forteller om folk som har besøkt deg, om folk som prøver å finne sider som ikke finnes. Ting som må oppdateres, ting som er feil, og så videre. Så det skal vi også besøke. Så under content så er det hovedsakelig de tre valgene. Ja, det er fem der da, men det er jo de tre første, kanskje til og med bare de to første som er viktige. Det ene er rett og slett innhold. Så nå skal jeg hoppe bare kjapt til den engelske... Skal vi se. Skal vi ta opp en annen nettleser? Det skal vi. Legger dere merke til at adressen er altså brukernavnet, og så skråstrek Drupal bindestrek 734. Det er jo et fryktelig dårlig navn, men det er det du får som standard da, hvis du ikke gjør noe. I FileZilla så er det lov til å endre navn på mapper, sånn som den mappa der for eksempel bare hadde het test. Det hadde jo vært mye, mye bedre. For da hadde du fått en litt finere nettadresse her oppe. Men det kan vi holde på med etterpå. Hva var det jeg sa da? Jeg sa admin IB101 kanskje. Så sånn ser det ut. Så den vi snakker om nå, det er content. Så nå klikker jeg bare på den. Um,
Og da kommer vi hit, som viser at jeg har ikke noe innhold. Hvis jeg klikker på kommentarer, så har jeg ingen kommentarer. Ja. Så jeg savnet jo et menypunkt her som jeg snakket om. Det er alltid artig med å kjøre demoer, det er at det virker jo ikke alltid. Nå har vi snakket om innhold, men jeg hadde lyst til å si litt om innholdstyper. Så vi skal hoppe et øyeblikk tilbake. Hvis jeg klikker på Add Content, så kommer jeg hit på innholdstyper. Og der er det to stykk. Hvis jeg, det er mulig jeg roter, skal jeg bare hoppe et lite øyeblikk bort på Structure, uten at dere blir kjempeforvirret. Og der var den biten jeg lette etter. Content Types. Så vi skal holde oss litt på innhold her. Så innhold ser bare sånn ut. Og her legger du bare til innhold, det er bare å klikke Add Content, og så velger du hva det er. Om det er en artikkel, eller om det er en grunnleggende side. Jeg skal forklare forskjellen etterpå. Men de to valgene du får her, og det er det jeg prøver å komme frem til, det er innholdstyper. Og det her er det som gjør Drupal mer avansert enn WordPress i utgangspunktet. At Drupal allerede nå introduserer innholdstyper som gjør at du kan definere hva du vil. Og for å forklare poenget så hopper jeg noen gang tilbake til denne idrettsklubben. Treff kanskje, tilfeldig valgt. Og hva har treff? Jo, de har spillere, de har trenere, de har lag, de har kamper. Og så har de grunnleggende sider som forteller om klubben. Så en spiller er en innholdstype, fordi at en spiller han har navn, alder, posisjon på banen, hvor mange mål han har skårt, og så videre. Trener er en annen innholdstype, fordi at han trener et lag, han har også kanskje en alder, han har 14 A-lagskamper, og så har han en liten blokk som forteller om hva annet han har gjort bra i livet. Kamper, det er en tredje innholdstype, fordi at en kamp har et resultat. Den ble spilt et sted. En dato. Den inneholder et referat. Og så videre, og så videre. Og så har du vanlige grunnleggende sider som bare er fri tekst. Som forteller om treff. Historia til treff. Styret til treff. Og så videre. Sånne innholdstyper skal vi lage i løpet av kurset. Men akkurat nå så har dere som standard fått bare to stykk. Som en er en artikkel, tenk på det som en nyhetsartikkel. Og en grunnleggende side som rett og slett er en statisk side, hvor dere kan skrive egentlig hva dere vil, men det er typisk noe som ikke endrer seg så mye. Så da er det gjerne om nettstedet, historia, og så videre. Dette skal vi lære mye om, og det er det her som gjør Drupal vanvittig bra, fordi vi kan sitte i Drupal og lage innholdstyper. Du trenger ikke betale en konsulent 1500 kroner i timen for å lage tingene. Vi kan lage det selv. Så det gjør Drupal fantastisk, men også bittelitt vanskelig. Det er derfor vi gidder å ha et kurs om det her. Hvis ikke, så hadde det jo ikke vært noe vits. Så til å begynne med, så kan dere lage artikler eller basic page. Hvis dere lurer på hvor de kommer fra, så hopper vi et lite øyeblikk til structure. Og da ser vi at vi har de blokkene jeg snakket om, og de menyene, men vi har også content types. Hvis du går inn på content types, så ser du at der er article og basic page, og vi kan legge til flere innholdstyper. Det skal vi ikke gjøre noe med en gang, men etter hvert så skal vi gjøre det, hvor vi kan definere nettopp en spiller, en trener, et kampreferat, og så videre. Nå hopper jeg rett tilbake til content. Vi har ikke laget noe enda, og det er ingen som har kommentert på noe. Drupal er sånn som alle moderne nettløsninger, at det kan kommenteres på alt mulig rart, for det skal jo være samhandling med våre besøkende. Men det kan vi velge å slå av. For eksempel så er det ikke så nyttig med kommentarer på grunnleggende sider, så der er det faktisk slått av som standard. Mens på en nyhetsartikkel så vil man ofte ha en diskusjon under.
Alle de her tingene kan vi slå av og på og styre med selv. Men vi behøver ikke begynne med det. Men her finner vi innholdet vårt, og her legger vi til. Så det skal jeg gjøre. Skal vi bare gjøre det nå? Skal vi lage en nyhetsartikkel med en gang? Add content. En artikkel. Og en sånn nyhetsartikkel, den kommer på første sida. Nyheter kommer på første sida som standard. Og jeg har ingen kreativitet, så tittelen på den artikkelen, den blir test 1, gitt. Sånn er det bare. Hvis du har lyst til å drive og tagge innholdet ditt, sånn som vi gjør på Instagram med hashtagger og så videre, så kan du gjøre det i Drupal også. Bare begynne å skrive inn, og så kan du bruke det for å gjøre det lettere for brukerne å finne ting på nettstedet ditt. Så da vil jeg for eksempel si at det der er tagge den testen med en test, så jeg kan finne alle testene mine. Oi, oi, oi. Og så kommer det en sånn her tom boks. Og inni den boksen skal dere skrive HTML. Dere kan jo ikke HTML. Og jeg lovte dere jo at dere skulle skrive som om det var i Word. Men det kommer litt etter hvert. For å gjøre det så må man installere en modul som har den funksjonaliteten. De som har prøvd WordPress vet at i WordPress så er det standard, det er slått på og aktivert som standard. I Drupal så er det noe vi legger til etterpå. Fordi at det er så mye å velge mellom, så vi må på en måte gjøre et valg da. Når jeg kjører det kurset så har jeg på en måte to muligheter. Det ene er å gi dere en ferdig pakke, hvor ting blir veldig mye, mye enklere, men dere lærer ikke at hele poenget er at dere kan velge selv. Så vi begynner med en tom Drupal nesten, og så lærer vi hvordan vi tilpasser den. Men det som er fint er at vi trenger jo ikke skrive HTML, vi kan skrive tekst. Så vi kan skrive hei, og så dette er en test. Og så kan vi scrolle litt nedover. Så kommer jeg tilbake til alt det her med tekstformat og sånne ting senere. Akkurat nå så skriver vi bare tekst. Og så er det jo litt kjedelig å bare ha tekst. Vi må hive på et bilde. Det synes jeg. Så vi må, jeg håper jeg har noe. Skal vi se. Hva er det her for noe da? Ja, det må nå være bra. Sånn. Så ser dere at sånn som det skal, så skal man oppgi et bilde. Så det her er et tekst på den her. Emla på akebrett, eller noe sånt. Det har selvfølgelig ingenting med test å gjøre. Og så helt nederst, så er den lagre-knappen. Og det er jo litt irriterende at den er helt nederst, men der er den nå i alle fall. Og så når du klikker lagre nå, så skjer det jo selvfølgelig ting. Det eneste jeg vil si frem, det er at over her så ser dere at det er masse valg. Og da mener jeg at her kan det bli mye, mye mer enn det som er. Hvis du klikker på en, så dukker det opp noen forskjellige ting. Du kan klikke på den, og så videre, og så videre. Vi kommer tilbake til det her. Men det er bare å lenke seg. Det går ikke i stykker, og går det i stykker, så klarer jeg å fikse det. Ja. Selv. Sånn. Nå kommer vi til den saken jeg opprettet. Der er et bilde med en bamse bakpå, og så står teksten under. Det er selvfølgelig ikke spesielt lekkert å ordne til og sånne ting. Det kan vi gjøre senere i kursen, men poenget er at vi har et bilde og vi har litt tekst. Men nå er vi ikke på forsida. Vi er inne på den nyheten. Vi har på en måte kommet oss inn, valgt den nyheten. Og hvordan ser vi det? Ja, for det første så vises jo bare den, og for det andre så ser du her oppe, og det kan vi allerede nå lære oss, at det står node-1. Så vi lærer litt sånn Drupal-språk. Node, det er rett og slett navnet på alt innhold i Drupal. Alt er en node. Så en artikkel er en node. En grunnleggende side er en node. Når vi lager en spiller senere, så er han også en node. Det er bare et navn som Drupal har lagt på det. Og så står det skråstrek, og så står det et nummer. Og det nummeret er rett og slett nummeret i databasen. Men dere er jo vant til at de der adressene er litt finere. Hvis dere ser på Panorama sine nyhetssaker, så står det gjerne en dato der, og så står det kanskje en forkortelse av tittelen i adressefeltet. Sånne ting kan Drupal gjøre også. Kjempelett. Men
Vi takker det på første forelesning, ok? Vi venter litt. Så akkurat nå så må dere tåle at det står node skråstrek 1. Så nå hopper jeg til første sida. Den er der oppe hvor det står home. Hvis dere dytter inn en logo eller et eller annet, eller hvis du scroller opp, så står vel tittelen her også, så du kan klikke på den. Og da ser vi at denne saken som er opprettet, den vises også på første sida, men med et litt mindre bilde, og så et sammendrag av teksten. Nå var teksten min så kort at den ble avvisenes hele, men hvis teksten hadde vært lang. Jeg skal legge til en sak til bare. Og da ser du at i venstremenyen her så er det en snarvei for å gjøre det. Du trenger ikke gå opp på content og så videre. Det er mange plasser du kan legge til. Jeg skal legge til en artikkel til. Ja, beklager deg som en fortsatt like kreativ. Hallo. Jeg orket ikke noe bilde den gangen her. Og så hvis vi går på forsiden nå, så ser vi at vi får den vanlige sorteringen, den nyeste artikkelen øverst, sånn som du er vant til i en avis eller en blogg. Alle de her tingene, hvor mange som vises på forsida, hvilken rekkefølge det er, om du vil ha en øverst som alltid er øverst, alt det her kan vi konfigurere, men, og dere må gjerne prøve og så videre, men jeg tar ikke det i dag. Nå har vi lagd to artikler og er fornøyd med det. Det som jeg liker da, det er selvfølgelig det her at den artikkelen her på forsida, så fikk den automatisk et lite bilde. Jeg gjorde ingenting. Den lagde det lille bildet for meg selv. Og når jeg går inn her, så får jeg det samme bildet, men i en større størrelse. Alle de tingene her er også konfigurert i Drupal. Så hvis du laster opp et bilde som er stort nok, så vil Drupal lage bildet i de forskjellige størrelsene som trengs i de forskjellige plassene. Så du slipper å holde på sånn her, og laste opp i akkurat riktig størrelse for at det skal se fint ut, og så videre. Bare det er stort nok. Er bildet for lite, så begynner det å blåse det opp, og da blir oppløsningen litt for dårlig. Ok, det var content. Og vi hadde sett på content types. Kommentarer, som sagt, det kan være overalt. Ofte så er det ikke så viktig. Så jeg ville vært litt sånn selektiv. Hvis vi snakker om treff igjen da. Så ville ikke jeg hatt kommentarer på spillere, trenere, om klubben og så videre, men på et kampreferat så er det jo kjempeartig at spillerne kan kommentere og fortelle sin egen historie og si at, ja, gudene vet. Men det der styrer vi altså som vi vil. Kommentarer har jo et problem, spam, som dere også vil oppdage etter hvert. Så jeg pleier å ha en sånn årlig rengjøring av studentene sine Drupale installasjoner, og rekorden er 100 000 kommentarer på en installasjon. Hvis man ikke følger med, så bare det går an å stoppe det, selvfølgelig. Det andre tingene jeg ville snakke om, det er RSS-publisering. Nå har jeg lært dere i anførselstegn, prøvd å motivere dere til å bruke RSS. Og da er det selvfølgelig bra at Drupal lager en RSS-strøm for dere hvis dere vil. Som betyr at hvis folk har lyst til å følge med på kampereferater fra Treff eller hvem det er, så kan de da bruke en sånn nyhetsstrøm som Drupal har laget automatisk. Og det her gjør alle sammen nå. I tillegg så har da, dere så det var tagging, på fint så kaller vi det taksonomi. Og Drupal er knallgod på det. Det betyr at du kan egentlig lage hele strukturen på nettstedet ditt med tagger. Og det her må vi prate litt mer om. Jeg har faktisk laget en fin film som jeg liker den selv. Jeg har fått en positiv kommentar på YouTube på den, som synes den var nyttig, som forklarer litt hvordan det fungerer, så dere kan se på den litt etter hvert. Ok, oppbygging. Der har vi blokker og menyer. Også de innholdstypene som var på forrige slide, de er egentlig en del av oppbyggingen, men bare for presentasjonens skyld, så stod det på forrige. Og så har vi utseendemaler. Og det er de som bestemmer hvordan ting ser ut. Så som standard for dere, hvis jeg lukker den der, så ser jo alt sånn ut, men den blå barn der oppe og resten er hvitt. Men det finnes mange tusen maler til Drupal. Og dere kan lage deres egne. Det er litt vanskelig faktisk, men det går an. Så det vi skal gjøre i det kurset her, det er at dere skal finne en mal dere liker, og så skal vi tilpasse den etter hvert. Men foreløpig så går det an å gå på appearance her,
Og så kan dere se ned, se nedover av hva som er å velge mellom. Og det er ikke mye som standard. Det er Stark, som er et veldig lett, enda enklere mal. Og så har vi den Garland, som ligner veldig på Bartik da. Jeg synes ikke de er så veldig forskjellige. Den Bartikken er den vi har nå, med den blå der oppe. Garland har blått der oppe og lyseblått nedover her. Fargene kan dere selvfølgelig endre bare ved å klikke rundt. Så når du etter hvert har installert en mal, så vil den dukke opp her, og så kan du aktivere den og skifte hele utseendet på nettstedet ditt. Så hvis det går gærent, så kan du bytte tilbake igjen. Så det er ikke så veldig skummelt. Men det jeg tenkte jeg skulle se på, det var et bitte lite tur innom blokker. Så hva er en blokk? Det er rett og slett en firkantet boks med innhold i. Og det innholdet er da enten et bilde, eller tekst, eller en video, eller et kart, eller noe. Men det er rett og slett en firkantet boks som du kan plassere en plass på nettsiden din. Og da, de plassene du kan plassere det på, det kaller vi rett og slett for områder. Så det skal jeg prøve å gjøre nå. Så hvis jeg klikker på blokks, så kommer det et fint valg, unnskyld, som heter Demonstrate Block Regions. Og den er veldig fort å overse. Men hvis du klikker på den, så får du se områdene som du kan plassere ting i. Så her ser vi oppdelingen til den malen her, til Bartik. Du kan ha noe som kommer her oppe, i det området som kalles Featured. Rett og slett for at den er så høyt oppe, så der putter du... Hvis du selger reklame, så vil du putte det der, for eksempel. Oppe i headeren har du her oppe. Der ville du gjerne putte logoen, men logoen din er faktisk der borte, så den kan du bytte ut standardlogoen med ditt eget, uten å gjøre noe annet. Så har du en meny, eller en sidebar her borte, som de kaller først, eller på vanlig språk, på venstre sida. Og så har vi second på høyre sida. Så har vi, hvis du har noe som er highlightet, men som ikke er så viktig som det som er featured, det kommer her. Hvis du skal gi noe hjelp til brukerne dine, så kommer det der. Og så den der lille... unnserlig boksen der, det er der innholdet ditt kommer vanligvis. Så de to sakene jeg skrev, test 1 og test 2, de havner inn i den regionen der automatisk. Og så har du selvfølgelig da alt for mange futtervalg. Jeg har aldri sett noen som har klart å bruke alle de der 1, 2, 3, 8 mulighetene til noe nyttig. Jeg ender som regel opp med å bruke futteren, og den er den jeg skal bruke nå, for å vise deg, bare for moros skyld, og gjøre noe i foten. Så da går jeg tilbake til, ja, jeg kan si exit block demonstration, og da skjer av og til det her, og det tåler jeg. Jeg hopper tilbake til structure blocks. Så nå skal jeg skal gjøre to ting. Jeg skal lage en blokk, og så skal jeg plassere den. Så add block. My... futter, så sier jeg fortsatt holde meg på engelsk. Og så en beskrivelse. Og da blir det fort den samme da. Og så i noen gang en tom boks. Der kommer det sånn skriveprogram, enn om jeg ordner det. Men da kan vi skrive... dette er mitt nettsted. Eller en copyright, eller... hvem vet. Poenget er bare at dette er en blokk, og den blokka kan vi da putte der hvor vi vil. Nå må vi lage den. Mange valg her nede som er artige. Du kan velge hvilke sider den skal vises på. Kanskje den bare skal vises på forsida. Du kan velge hvilke innholdstyper den skal vises for, hvilke roller og så videre. Dette kommer vi tilbake til senere, men det gjør det faktisk ganske fleksibelt. Så du kan lage en blokk som kommer og går. Men den futter den vil at skal være overalt, så det var veldig greit. Når du har lagret den, så havner den nederst. Eller ikke helt nederst, for den er sortert alfabetisk. Men der ligger My Footer, og den ligger i det området som heter Disabled. Og da skjønner alle sammen at det er alt det som ikke er i bruk. Hvis vi skal ta den i bruk, så er det to muligheter. Det ene er å gå på her og velge. Der har vi Footer. Eller så kan vi
dra han. Vi kan ta tak i det krysset og dra han oppover dit vi skulle ha han. Og da er det av og til litt sånn, med en sånn liten skjerm som jeg har, at, men der er futter. Og så må vi huske på å lagre. Hvis ikke vi lagrer, så husker han det ikke. Så her nede nå så står det My Footer, det var titteren på den. Og så står det Dette er mitt nettsted, og så står det navnet mitt, og så står det standardfutteren til Drupal. Powered by Drupal. Og det ser jo dere nesten ikke, for det er så liten skrift og så videre. Det er ikke så farlig. Hvis jeg nå har lyst til å putte det her et annet sted hvor det er mer synlig, så tror jeg faktisk jeg gjør det, for det der var jo katastrofe. Jeg har lyst til å ha den i på høyre siden. På høyre siden, det var sidebar seconds. Og hvis vi lukker den her overlayen, så kommer den her. Kanskje litt dumt å kalle den my footer da, men det er nå i hvert fall det den heter. Så her står det, dette er mitt nettsted. Der må dere skrive noe litt mer nyttig da, hvis dere putter den der da. Så må, skal dere lære en ting at det er ikke alltid, når du først har lagd noe, så trenger vi ikke gå via de her menyene. Ser dere den lille, når jeg kommer over blokka, 1, 2, 3, så kommer det en sånn lite hjul der oppe til høyre. Det der. Så klikker du på den. Så kan du gå rett inn og redigere den. Hvis du er inne på en sak, den her nye saken her, hvis du har lyst til å redigere den, så kan du klikke der. Redigere eller slette. Så det betyr at du trenger ikke gå opp på content, og så velge test in, og så velge edit, og så videre. Vi kan bruke de snarveiene. Så de er kjekke. Og det kan du gjøre på den der, den er litt spesiell, for da får du mange valg. Der kan du konfigurere blokka og redigere menyen. Og det var det neste jeg skulle forklare, så det passet veldig bra. Jeg vet at jeg kommer til å gå litt over tida, det tåler dere. Ikke mye. Hvorfor står det to valg der? Både redigere meny og konfigurere blokk. Jo. Det er fordi at en meny er rett og slett en liste med lenker. Dere er vant til det i nettaviser og blogger og alt sånt. Ja. På Dagbladet så har de en toppmeny hvor det står sport, eller det står ikke sport først kanskje. Kanskje det står innenriks, nei det står sikkert sport først. Også innenriks, utenriks, kjendis, bla bla bla. Det er en liste med lenker, det er en meny. Så meny er rett og slett en liste med lenker. Det kan være lenker til ditt eget innhold, eller til andre nettsteder i verden. Når du har laget en meny, så vises ikke den noe sted. Du har bare laget den. Men det som Drupal samtidig gjør for deg, det er at den lager en blokk som viser menyen din. Som du kan vise hvor som helst. Så nå skal jeg gjøre det her veldig, veldig kjapt. Så da går jeg på Structure, og så lager jeg en meny. Det er mange menyer fra før, men jeg lager min egen, som jeg kaller nyheter, eller aviser, eller et eller annet. Save. Så skal jeg legge til lenke. DB, Dagblad også. Og så må du skrive stien til Dagblad. Og så kan du stille mange andre ting, men det er ikke så farlig. Skal vi legge i VG også, da, bare for å ha balanse her mellom de to tabloidavisene våre. Så for sportsklubben treff, så skal du da linke til MFK og til konkurrenten, ikke sant? Man må jo være såpass real at man gjør det. Ferdig. Da har vi en meny her, som heter nyheter med to punkter. Hvis jeg går på structure og blocks, så er vi helt nederst, så har vi de her nyhetene. Så det er altså den blokka som viser menyen. Så nå skal jeg ta og vise den i venstre sida. Ta-da! Der har vi lenka mi med meny med aviser. Den måten her å lage navigasjon på gir oss veldig mye fleksibilitet. Både innad og utad i systemet. Vi kan gjøre veldig mye fint med det her. Og hvis man da kombinerer det med at for eksempel den vises bare på forsida, men ikke på undersida, så får du et nettsted som ikke er overfylt med innhold, men de viktigste tingene vises der du vil, og så videre. Sånn, utseendemaler, det tar vi senere.
Men det er lov til å bytte mellom de standard som allerede finnes der, bare for å se hvordan det funker. Brukeradministrasjon. Jeg skal bare hoppe dit. Som da heter people på engelsk. Der ser du at det er bare én. Det er han første du opprettet. Han har et spesielt navn på Drupal-språk. Han kalles User One. Rett og slett fordi han er den første brukeren. Hvis du klikker på han, og så hvis vi tar bort det grapset der, så vil du se at det står User-1. Det er akkurat det samme. Dette er en bruker med ID1. Det er den aller, aller viktigste brukeren. Jeg bare sier det her en gang, at han brukeren kan gjøre alt. Uavhengig av hva dere setter på innstillinger og sånn rundt omkring på nettstedet, så kan han brukeren bare kjøre på. Derfor bør dere opprette en bruker til, som ikke er superbruker da, men det er noen, er liksom ikke administrator, men en vanlig bruker. For da kan dere teste om ting virker. For hvis dere gjør noe, og så leverer dere en oblik, og så virket det veldig fint for dere når dere var han der user one. Og så får dere en sånn sur tilbakemelding fra meg. Ja, jeg ser ingenting. Har du ikke gjort noe som helst? Arg. Eller fra Lars. Ja, han sier det litt snillere da. Så er det ofte fordi at dere har gjort det som user one. Og så har ingen andre tilgang. Så gjør det. Opprett en bruker, minst en bruker til. Som er en vanlig bruker, så dere kan se hvordan nettstedet ser ut. For en annen bruker som er logget inn. Og et annet tips, ha opp et nettlesevindu til hvor du ikke er logget inn, sånn som du ser hvordan nettstedet ditt ser ut for en vanlig besøkende. Så gjør det. Men uansett, det som er det viktige her, er det punktet brukerinnstillinger. Eller egentlig, så ser jeg at jeg tenkte å snakke om tillatelser. Tillatelser. Masse tillatelser som forteller hva brukere kan se og gjøre. Så jeg skal hoppe dit. Permissions. Og nå er den lista her kort. Etter hvert som dere installerer ting, så blir den verre og verre. Men mange ting som dere installerer er for dere selv, så det er ikke så farlig, men installerer dere noe som alle skal ha tilgang til, så må dere altså passe på at det er krysset av for anonym bruker. Så dere der oppe at der står det anonym bruker, en som ikke er logget inn, så må du huke av at han skal få lov til å se ting. Så hvis vi går på Node, så Node, det er da, som vi har lært, det er innholdet vårt. Så står det her, view published content, altså få lov til å se på innhold som er publisert. Jep, det har en anonym bruker lov til. Hvis jeg tar bort det hakka der, så får ikke besøkende se noe som helst hos dere. Så jeg skal ikke si noe mer i dag enn at den stygge lange lista finnes der. Så hvis dere bare husker på å ha på en annen nettleser hvor dere er logget ut, så vil dere oppdage de problemene etter hvert. Yes. Roller. Vi har allerede snakket om en rolle, som var anonym bruker. Den andre vanlige rollen er en som er logget inn. Altså en som er authenticated. Og den neste rollen som er standard er administrator. Hei Lars. Og til å begynne med så trenger dere ikke mer. Men hvis man driver et stort nettsted, så vil man gjerne ha en skribent som lager innhold, men som kanskje ikke får lov til å publisere det. Og så har du en redaktør som det eneste han gjør er å sjekke at det som er skrevet av skribenten er ok, så trykker han publish. Litt sånn som en avis opererer. Men på små nettsteder så trenger dere egentlig ikke noe mer enn de tre rollene som er der. Altså en som ikke er innlogget, det betyr alle besøkende. En som er innlogget, typisk et medlem i klubben kanskje. Også administrator. Og så husker vi alltid at user one bryr seg ikke om tillatelser i det hele tatt. Alt er lov til alt. Rapporter, det tror jeg var den siste. Ja, innstillinger, ja vi får kanskje tid til det. Rapporter, jeg skal bare vise en rapport. Reports. Status. Her så det veldig bra ut. Bla, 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 bla. Ja, ja, ja. Så her står det noen advarsler hvis det er noe alvorlig gærent.
Hvis det er noe som er utdatert, og det er sikkerhetsoppdateringer, så får dere e-post om det. Så det er ikke sånn at dere trenger å stikke innom den siden her hele tiden, men her står det i hvert fall litt rann. Nå var jeg heldig og hadde alt grønt. Det siste jeg skal vise dere, og det er fordi at alle sammen gjør den feilen. Når dere installerer Drupal, så er det den her som jeg gjorde helt i begynnelsen, så var det at du skulle fylle inn nettstedet sitt navn. Og der er det noen standard som er fylt inn, så alle sammen klikker bare OK. Og så etterpå så heter nettstedet ditt et eller annet dustete. Og det kan man selvfølgelig endre. Så det skal vi gjøre nå. Da går du på Configuration, eller innstillinger. Og så på engelsk så heter det Site Information, tror jeg. Der er den. Faktisk helt øverst. Og det er på en måte de viktigste innstillingene, for eksempel hva nettstedet heter. Så nå skal jeg faktisk bare endre nettitel til tull og tøys. Så hvis man har lyst til å se nedover her, så kan du se at på første siden av mi så har jeg 10 saker som standard. Det kan du endre til 5 hvis du vil, eller alle sammen. Du kan endre hva som er forsiden. Hvis du lager en side som handler om treff, og hvis du vil at den skal være først, så kan du faktisk bare fortelle det her, og fylle det inn. Og du kan lage dine egne feilmeldingssider, og i det hele tatt tilpasse Drupal sånn så det ser litt flott ut. Men akkurat nå så skulle jeg bare endre til tull og tøys, som titel på nettstedet. Tull og tøys, ja. Supert. Greit. Så nå går jeg. Og dere skal begynne å installere. Hvis dere ikke har fått e-post, så må dere først sjekke om dere faktisk har levert og fått godkjent oppgave 1 i Frontier. Og hvis dere har det, og dere ikke har fått e-post med databasen, så kan det jo tenkes at dere har glemt å sjekke student-e-posten. Og hvis dere også har sjekket student-e-posten, så kan det jo tenkes at det er noe gærent med IT-systemet, og da er det helt i orden å sende en e-post til meg. Akkurat det kan ikke Lars hjelpe dere med. Jeg blir borte en liten stund, men jeg sjekker e-posten min igjen sånn i 11-tida, og kan fortløpende fikse de som har problemer da. Lykke til med installasjon og bli kjent med Drupal. Og så bruker dere Lars, som nå har kommet. Og så husker dere at det er en labtime på mandag også. Men det går helt fint å gjøre det her hjemme, men det er fort gjort å gjøre noe gærent, så jeg ville ha gjort det her i dag. Ja, nei, takk for meg.